Gjennom studiet beredskapsledelse vil studentene få en solid faglig plattform for å kunne gjennomføre beredskapsarbeid i egen virksomhet. Studiet gir kompetanse innen systematisk og planmessig beredskapsledelse. I løpet av studiet vil studentene arbeide med ulike beredskapsutfordringer og få kompetanse til å utarbeide beredskapsstrategier og beredskapsplaner for mange ulike virksomheter. Studiet vil gjøre studentene kvalifisert til stillinger innen beredskapsplanlegging og beredskapsledelse.